Kan du forstå hva det går av pappa om dagen igjen? Han er ikke seg selv lenger. Ja, i går så mente han at ikke maten var riktig til av og til. Jeg forstår ikke annet helt enn at han er ute når mamma sitter inne. Han er inne når mamma stikker ut. Derfor skjønner du vel at vi må finne på en løsning så alt blir bra til slutt. Bare overlapp sånne ting til mamma. Bagateller, det greier hun så lett. Hvis du bare legger merke til at mamma slurer kniv, ja, da har du ganske sikkert fått oss rett. Pappa blir lurer og lurer og lurer. Mamma blir lurer og lurer og lurer. Da skal jeg videre, videre, videre. Og han skal bli blidere og blidere og blidere. Er det noe yr, ja, yr, ja, yr, ja, kjære, så syr, ja, syr, ja, syr. Jo, pappa kritikk om maten han fikk. Vi går over med Norex etikk. Jeg har forstått, det var da enda en gang, at det var Norex etikk som klarte biffen flott. For den er uunnbærlig, herlig, i ett og alt er klart at det var Norex. Ja, Norex er liksom det galt til alt av mat, i saus og i salat. Så husk at Norex etikk gjør smaken delikat. Og det har mamma kunnet ut, forstår du? Og nu er hun gatt i butikken, butikken, butikken. Og for Norex er dekken, er dekken, er dekken. Og vet dere hva, dere hva, dere hva, dere. Jo, pappa, vi er gladere og gladere og gladere. Mamma sa glider, glider, glider. Man skal bli bedre og bedre og bedre. Maken blir frisk, hit du betjent og fit. Bruten Norex er dikt uten rep. Gå til alltid når jeg er i butikken, og få Norex eddik, den naturgjerde eddikken.